Det som var viktig for meg når vi skulle på visning, det var det at det ikke var for mye å gjøre. Men samtidig at de har litt rann å gjøre. At det skulle være en grei plass for meg og guttungen å bo. Skal du sykle? Ikke oppussingsobjekt. Det vil jeg ikke. Men det er godt å ha litt å holde på med.